Forslagsstillerne tar opp et viktig område som regjeringen er enig i. Å sikre tilstrekkelig og sikker tilgang på blod og blodprodukter gjennom en hensiktsmessig organisering. Spørsmålet er hvilke grep som skal tas for å få dette til. For å etablere et nasjonalt system for registrering og tapping av blodgivere med bank-ID for blodbank er det nødvendig med lov- og forskriftsendringer. Transfusjonstjenestens kvalitetsråd har tidligere ansett dette for uhensiktsmessig og arbeider for et sånt register sett i lys av kostnads- og arbeidsinnsats versus usikkerheten knyttet til hvilke betydninger et sånt register faktisk vil ha for blodgivertilgangen. Blodgiving er en planlagt virksomhet der de fleste gir blod regelmessig ved sitt lokale sykehus. Representanten foreslår at det skal legges løsninger som legger til rette for blodgivingvirksomhet på tvers av regioner med et nasjonalt system for registrering og tapping. I så fall må det gjøres en grundig vurdering av hvor mye dette vil forbedre blodgiversystemet, sett opp mot kostnaden ved å opprette og drifte et sånt system. Jeg er positiv til tiltak som kan bedre rekruttering og håndtering av blodgiver på tvers av helseforetaksstrukturen, men jeg mener at det bør skje innenfor rammene av spesialisthelsetjenester med utgangspunkt i en regional organisering. Det er behov for å rekruttere flere blodgivere i Norge. Her er Norge Røde Kors en viktig samarbeidspartner for blodbankene. Røde Kors driver aktiv verving gjennom lokale frivillige foreninger, og de formidler givere som verver seg via nettsiden giblod.no. Helsedirektoratet forvalter et statlig tilskudd knyttet til økt rekruttering av blodgivere, og det ble i statsbudsjett for 2015-2016 bevilget henholdsvis 1 million kroner og 3 millioner kroner til økt rekruttering av blodgivere gjennom Røde Kors sitt arbeid. Tilskuddet er videreført i statsbudsjettet for 2017. Det gjøres et godt arbeid i blodbankene for å sikre rekruttering, og mange blodbanker har god tilgang til blodgivere. I Helse Midt-Norge er det etablert en løsning som gjør at blodgivere kan gi blod innen regionen. Det gjøres ved at informasjon om blodgivere overføres mellom blodbankene elektronisk, slik at de slipper å melde seg på nytt om de bytter blodbank eller ønsker å gi blod ved en annen blodbank i regionen. I Helse Vest er det en regional plan for laboratoriemedisin nylig vedtatt, og felles regionalt IKT-system for blodbanker er under anskaffelse. Dette vil bidra til økt samordning mellom blodbankene i regionen, både når det gjelder opplæring, prosedyrer og gjensidig hjelp og anskaffelser. Jeg mener arbeidet som Røde Kors blodprogram gjør i dag gjennom sin kampanje og nettstedet giblod.no, og den erfaringen som blodbankene har, er et godt utgangspunkt å bygge videre på. Jeg mener derfor at det ikke er behov for en nasjonal strategi for å øke rekruttering av blodgivere. Det gode arbeidet som gjøres kan forbedres lokalt gjennom et tettere samarbeid mellom Røde Kors og de regionale helseforetakene ved behov. Tilbakemeldingen jeg har fått fra helseregionene tyder på at blodbankvirksomheten fungerer godt regionalt, og at det ikke er behov for å sentralisere virksomheten. Blodbankene leverer ikke bare blodprodukter, de har også en kompetanse som benyttes i den løpende kliniske virksomheten i møte med enkeltpasienter. Her er nærhet til tjenesten en kritisk faktor. Det er derfor viktig at blodbanken er en del av den tverrfaglige teamet i sykehuset, og er tilgjengelig 24/7. Styrken ved dagens sykehusorganisering er det tette samarbeid mellom mange aktører i møte mellom enkeltpasienter med sammensatte behov, under en felles ledelse og med felles finansiering. President, det er flere ting som taler for at det bør bli en mer organisert samhandling mellom blodbankene i Norge. Derfor mener jeg at man må starte med å vurdere hvordan dagens modell kan forbedres, og hvordan man kan styrke samarbeidet både regionalt og nasjonalt, før en setter i gang en utredning av en modell for organisering av blodforvaltning etter modell fra Nederland. Da blir det replikkordskifte. Første replikant er Ruth Grung. Takk, president. Under høringen så kom det frem at helsedirektoratet har lagt ned den prosjektgruppen som skulle se på nye rammer og revidere gjeldende retningslinjer. Og så har jeg fulgt opp med skriftlig spørsmål der ministeren viser til at det er opp til helsedirektoratet å prioritere. Men så har jeg tatt kontakt med fagmiljøet, og de viser seg at alle voksne kan jo melde seg som blodgivere, og at fagmiljøet har behov for evidensbaserte retningslinjer, slik at de har sikret testing og kvalitet på blodproduktene, holder de faglige standardene. Og dette har de innført både i Australia, Nederland, Storbritannia og en del andre land. Hvorfor vil man ikke fullføre det arbeidet som har kommet så godt i gang, og som var nesten ferdig, slik at vi sikrer at vi har den kvaliteten rundt fremtidige blodprodukter som er ønskelig? Statsråd Høie. President, som jeg svarte representanten Grung i
et skriftlig svar på spørsmålet, så er det jo sånn at dette arbeidet i Norge også bygger på det internasjonale arbeidet som Norge er en del av, for eksempel i EU. Så er det sånn at helsedirektoratet på eget initiativ satte ned en sånn arbeidsgruppe. Det var ikke et oppdrag fra departementet. Og de har også utifra egen vurdering valgt å ikke prioritere å gjennomføre det arbeidet nå. Jeg mener at det er da helsedirektoratet som har fullt oversikt over og muligheten til å prioritere sine oppgaver innenfor de rammene som Stortinget har gitt dem, og det oppdragsbrevet som de har fått fra departementet, og direktoratet sier at de vil ta opp igjen dette arbeidet når de mener at, at det er riktig å prioritere det sammenlignet med de andre oppgavene som direktoratet har. Ketil Kjenseth. President, som representanten Grung stilte spørsmål om her nå, så har helsedirektoratet stoppet opp sitt arbeid i praksis med en videre forbedring. Det halte litt når det gjelder rapportering her. Så mitt spørsmål er vel egentlig, altså med de svarene som Stortinget har fått nå, så legger vi til rette for en nullvisjon når det gjelder blodbankvirksomhet i Norge. Vi har egentlig ingen ambisjoner utover det vi gjør i dag, og at det er godt nok. Og sett utifra at statsråden selv i en regjeringserklæring har vært med på å si at vi skal avvikle de fire regionale helseforetakene, så må det ha vært noen tanker om hvordan man skulle organisere dette på nasjonalt nivå for øvrig. Men spørsmålet er egentlig, er statsråden tilfreds med en nullvisjon på det viktige området her? Statsråd Høie. Ja, president, jeg er nok ikke enig i beskrivelsen av at en nullvisjon, hverken med utgangspunkt til det svaret som jeg ga til komiteen, eller det innlegget som vi nå har holdt i salen. Det er også sånn at Stortinget har prioritert en ganske kraftig økning av midlene til rekruttering av blodgivere, som gjørs i et godt og nært samarbeid med Røde Kors, som når ut til mange folk. Og så er det sånn at det ikke nødvendigvis alltid omorganiseringer som gir nye resultater. Det er kanskje i det politiske miljøet en overdreven tro på at omorganisering gir nye resultater. Noen ganger så handler det om å gjøre jobben bedre innenfor de organisatoriske strukturen som man allerede har, og bruke kreftene på det i stedet for store omorganiseringer.